han vil. Halloween! Fy, det var slitsomt det. Det blir gøy da. Fy faen. Nå orker jeg ikke mer. Jeg blir ikke lenge på i morgen, for å si det sånn. Men jeg må ha nødløsning. For det kan hende jeg var på dass. Og den skal egentlig være andre veien. Men da har jeg null kontroll, så det må bare ha sånn. Men da tenker jeg at hvis jeg har ponchoen, når jeg går på do, så har jeg liksom backup der tilfelle gullåsen låser seg fast når alt er liksom